Det er noe unikt med en fotballklubb som holder til så langt nord at resten av verden tror det er ubeboelig der. Med spillere som har vokst opp i et klima som aldri var ment for fotball. Men som kan matche de beste lagene i Europa. Vi har alltid nekta å la andre definere hva vi skal være. Vi har vist dem at hjemmet vårt er noe som skal respekteres. Og at røde og hvite striper er noe som skal fryktes. Vi har båret fargene med stolthet. For by og landsdel. I 100 år. Heia TIL! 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 Hallo alle TIL-venner der ute, og velkommen til TILs førjulskveld. Et arrangement som Øyvind, vi vel i utgangspunktet, ikke var meningen at vi skulle sette her. Men, nå sitter vi på Alfheim. Vi skulle ha vært på Isas-hotellet, men på grunn av restriksjonene så gjør vi faktisk, vi prøver oss på å lage TV-show her nå, Tom. Og det tror jeg kan bli bra. Ja, vi får se på det. Jeg håper det. Det står ikke i min arbeidsinstruks at jeg skal være TV-vert, men vi gjør noe forsøk. Det skal vi gjøre. Jeg synes du er flink så langt. Ja, takk for det. Det er jo veldig hyggelig at dere, det var så mange som kjøpte billetter til det opprinnelige arrangementet vi skulle ha ned på Isas-hotellet. Det ble utsolgt. Vi hadde gledet oss veldig. Dessverre måtte avlyse, og til dere som har kjøpt billetter og har valgt å ikke refundere dem, så går jo alle de pengene til Gatemagasinet Virkelig, som holdt til her i Tromsø og gjør en kjempegod jobb. Så tusen takk til alle dere. Ja, Tom, men det vi skulle gjøre på Isas-hotellet, som vi gjør her nå, det er jo bra med nyheter og godt stoff som seerne skal få med seg nå. Ja, vi har en del friske nyheter som enda ikke er offentlige. Vi har et lite intervju med hovedtreneren, han Gaute. Vi skal lansere nye drakter for neste år. Det blir veldig spennende. Ja, to nye drakter, både hjemme og borte. Stemmer. Ja. Og så har vi et litt innslag fra Jomos Kosmos, den kjente fotballpodcasten her i byen. Nei, jeg tror det blir et veldig bra program som alle kan ta glede av her. Så, ja. Ja, og tusen takk for at dere ser på og henger med, så blir det her bra. Og jeg tror vi bare kjører i gang, og den første gjesten, den er jo faktisk du, Øyvind, og nesten sånn at det er like bra å bare bli ferdig med det. Får du overstått. Ja. Så Øyvind, daglig leder i TIL for de som ikke vet det, jeg regner med de fleste vet det. Du har vært det siden februar. Ja. Hvordan har det vært? Oi, det har vært det har vært en berg- og dalbane, følelsesmessig. Noe jeg aldri opplevde noen andre jobber. Vi har vært høyt og lavt i følelsesregistret fra å aldri være så glad etter at vi har vunnet kampen, og kanskje aldri være så leise etter at det begynte å gå litt sånn trått her på midtveis i sesongen. Har det vært noe annerledes enn det du hadde tenkt deg? Nei, altså, jeg var jo oppmerksom på at det var veldig mye interesse rundt klubben. Men at det er faktisk at det er så mange som bryr seg om TIL, det ble jeg overrasket, men veldig glad for. Ja. Og det har jo skjedd mye det året her. Det har vært et svært innholdsrikt år. Det begynte jo med en voldsom Qatar-debatt i februar, der vi gikk høyt ut på banen, og vi har vært med i den diskusjonen hele veien, som jo kulminerte med en historisk tredje drakt, nå i siste hjemmekamp her på Alfheim. Ja, og så fra jeg og du og William satt på et hotell nede i byen og kom frem til at nå er det på tide å gå inn for en boykott her til hvordan det her har utviklet seg gjennom året. Det har jo vært en fantastisk reise, både viktig, men også faktisk til dels morsom for oss som var involvert.
Men så er det også det at Thiel er jo, som mange kjenner, det er en liten klubb med en liten økonomi som til enhver tid er presset, og det har jo også preget arbeidsåret mitt, og jeg tror alle som er i klubben. Jeg husker en episode i, foran hjemmekampen mot Odd her i høst, der det, vi var litt sånn redde for at det skulle komme kaldvær, som gjorde at vi måtte kjøpe salt til banen. Og det å kjøpe salt til banen, det koster 5000. Og de 5000 hadde vi ikke. Vi hadde vel egentlig bare noen millioner i ubetalte regninger. Og det var kanskje det bunnpunktet, jeg vil si, fra år i år. Men har det preget deg som person at det har vært så... Ja, det har jo vært tøffe tak. Du snakker om økonomi. Har det gjort at du... Har du angret? Kan jeg spørre om det? Har du angret på at du tok jobben? Jeg tror det ligger det samme følelsesregisteret der på at man aldri har vært mer stolt av en jobb. Og man har kanskje aldri ventet på at det her toårsperioden som bruker å være i snittet på daglig leder her, at den skulle være slutt. Men generelt sett så tror jeg at når jeg skal trykke slutsummen på det, så er at jeg har... Ikke angret. Jeg har vært veldig glad i jobben min. Ja. Og det er jo... vi snakket litt om den her tredje drakten i sted. Ja, Tom. Ja. Det var jo en fantastisk reise som faktisk var i forrige uke. Ja. Der vi i lag med Amnesty faktisk fant ut at nå er det på tide å gjøre noe igjen. Ja, og det... Vi har jo hatt et engasjement gjennom det her året som klubb på den her Qatar-debatten, og den har vært viktig for oss, og den ønsker vi å fortsette å være med på, også i 2022. Men så har vel det også vist at hvis vi skal nå ut på den internasjonale scenen, så må vi gjøre noe som er litt annerledes da. Og da har jo tredjedrakten med han Ruben som har stått som posterboy der, den har jo faktisk nådd verden rundt, og ja, jeg tror både jeg og du har stått i intervjuer med BBC og til søramerikanske TV-kanaler, og vi har vært verden rundt med det her. Så Tromsø idrettslag er jo en av faktisk verdens mest kjente fotballklubber nå etter den siste uka. Og kanskje burde det ha vært for det vi gjør på banen, men definitivt så ser vi at Tromsø koblet opp mot nordlyset, og at vi er verdens nordligste profesjonelle fotballklubb, det har en dimensjon over seg som bare ligger og venter på at vi skal ta tak i den. Jeg skal få høre mye mer til han Øyvind etter hvert her i sendingen. Nå skal vi litt videre i programmet. Vi skal ta oss en prat med han Gaute snart. Men først så skal vi se litt fine mål fra sesongen som har gått. We'll be right back.
Ja, og med de herlige skåringsbildene så ønsker vi TIL-trener Gaute Helstrup velkommen inn i studio. Takk for det, Tom. Vel blåst sesong. Jo, takk. Ja, hvordan føler du at sesongen har vært? Ja, blir vel aldri helt fornøyd, men fornøyd med utvikling og progresjon, og at vi spiller Eliteserie til neste år. Ja, vi er jo en nyopprykket lag i år, var vi jo. Og det var også din første sesong i Eliteserien som trener. Hvordan har du kjent noe på det i det hele tatt? Ja, det er mer trøkk og en del annerledes oppgaver enn i for eksempel Tuil. Men det er samtidig veldig likt som i fjor i Obos-ligaen med TIL. Så det er nok mye flere likheter enn ulikheter. Så ja, det har vært det å være fotballtrener, og det har jeg vært noen år før. Vi var jo statistisk sett så var vi best på bortebane i år. Det er jo kanskje litt ulikt TIL da. Hvorfor tror du det har blitt sånn? Ja, vi er fornøyd med poengfangsten borte og egentlig mye av innhold også. Jeg synes vi har turt å ha et eget spill. Vi har vært gode med ballen. Vi har spilt av press og trøkk som motstanderen har kommet med. Og så har det åpnet seg opp, og vi har fått enda mer rom. Og det har kanskje kledd oss bra. Og så er vi ikke... Vi skulle gjerne tatt en god del mer poeng på hjemmebane, og da har det vært litt motsatt. Da har vi ikke fått de samme rommene. Vi har ikke vært like gode til å få nok trøkk over motstanderen. Så nå er det nok litt margin oppi der også. Sjansemessig så har det nok faktisk vært bedre hjemme enn borte for oss å gjøre. Er det noen spesielle kamper i løpet av sesongen du husker spesielt godt? Du har jo en klisterhjerne når det gjelder fotball. Du husker jo veldig godt, og du studerer jo alt veldig nøye. Er det noen spesielle kamper som du ser at her traff vi med det vi ville? Ja, jeg synes alle kampene er gode opplevelser i stor grad på sine måter, selv om ikke alltid sluttresultatet blir så. Men det, noen nøkkelkamper for oss har vært et par bortematcher med Mjøndalen. Da var det en stund siden vi hadde vunnet en seriekamp og ga fra oss 2-0-ledelse for så å vinne på overtid. Den var viktig på alle måter. Lillestrøm borte også, som innledde en veldig god rekke med matcher. Hvor vi også gjorde ganske mange fravær, men gjorde en veldig solid match og vant 2-1. Og begge de kampene bygde en viss grad av momentum og tro i spillergruppa. Og det var for noen enkeltkamper som sitter bra. Ja. Er det noen spesielle spillere du føler har tatt ekstra store steg, eller noen som har utmerket seg? Jeg vet jo, en trener vil jo helst ikke nevne for mange enkeltspillere, men er det noen du ser som du føler har utmerket seg? Ja, det er mange spillere som er ferske på det her nivået, som har tatt store steg, og vi hadde håpet at noen skulle gjøre det. Så er det, for å være ærlig, det er nok egentlig flere som har tatt nivået enn hva vi hadde trodd på forhånd. Og det er noen sånne åpenlyse med August, for eksempel, som ikke spilte så mye i fjor, og som var litt ut en periode i oppkjøringen, men var rett og slett god når serien startet, og har gjort det veldig bra og utviklet seg godt. Og så er det er mange andre her også. Nå er det noen gutter som forsvinner ut her. Blant annet en Jakob også, som har hatt fin utvikling, og det... Ja, det har vært artig å følge utviklingen til mange enkeltspillere. Ja, Jakob er jo en spiller som i dag er dratt til Molde, som alle vet. Han skal vi komme litt tilbake til her etter hvert. Det var jo, i løpet av en sesong så er det jo sånn at det går opp og ned i løpet av en sesong. Det gjør det for de aller fleste lag.
Vi opplevde vel som klubb, det må jeg kunne si, rundt sommertiden der, at det gikk litt trått da. Hvordan kjente du på den perioden? Jeg synes jeg selv er ganske flink og hele tiden har fokus mot neste dag og neste match. Og det synes jeg også vi som gruppa er blitt bedre og bedre på. Men samtidig så er det sånn når du får han i fleisen til slutt, så er det tyngre de periodene enn når du vinner kampen. Det er sånn at man begynner å stille spørsmålene flere ganger på om det her er rett, og jobber vi godt, jobber vi riktig, klarer vi som team å gi det som spillergruppa trenger, klarer vi å gjøre spillerne bedre, klarer vi å forbedre oss på lag på en god måte. Jeg skal være særlig og si at det er alltid litt sånn usikkerhet i botten der som kanskje er aller størst når man får perioder med dårlige resultater. Men samtidig så føler vi ganske flinke å hente oss inn derfra og få fokuset på det vi kan gjøre noe med. Og være veldig tydelig på hva vi har lyst til å bli bedre på og hvordan vi har lyst til å jobbe inn mot neste match, og da er man i det sporet igjen. Ja, for var det sånn på noe tidspunkt at du tvilte på deg selv og det dere drev med? Ja, jeg tror alle i lederposisjoner spesielt kjenner på de tankene. Og det som jeg sier, det er nok i større grad når resultatene er dårlige, men det kommer, man har impulsive tanker, så har man fornuft, og det her er mer impulsive tanker og spørsmål som dukker opp, og så sier fornuften nå at vi har en tydelig retning, vi har jævla tro på det vi holder på med, og så går vi på med full kraft derfra, og det synes jeg vi har også vært flinke til. Vi hadde en veldig fin høst. Det må jeg kunne si, veldig god rekke av solide kamper, det er det jo ingen tvil om, og ender opp en veldig respektabel og fin plassering til slutt i årets Eliteserie. Hvordan kan man ta det som man nå har opplevd i høst med seg inn i 2022? Nå kommer en periode der spillere har en måned, i hvert fall fri fra Alfheim, og de skal jo trene selv og alt det der. Men hvordan kan man ta med seg det lille momentumet som man nå tross alt har, altså inn i starten av 2022? Jeg tror noen fordeler er at det er veldig tydelige ting som vi er gode på, og også tydelige ting som vi ikke er bra på. Vi har blitt bedre i vårt grunnspill, om man skal kalle det, i passningsspillet. Vi har blitt bedre i løpet av sesongen. Det føler vi at vi kan ta enda et steg videre. Vi blir bedre i den defensive ramma i pressspillet. Det kan vi også forsterke sånn at vi blir enda mer robuste. Vi vinner ballen enda oftere. Og så har vi tatt steg på det å forsvare boksen, rett og slett. Så alle de tingene vet vi at vi har tatt steg på, at vi har en bra kurs på. Og da sier alt fornuftig at det skal vi klare å få til enda bedre. Vi skal klare å forsterke de tingene. Og så har vi lyst til å score mer mål, vi har lyst til å skape mer sjanser, og det blir nok også et naturlig neste steg inn mot 2022. Så vi føler at det er veldig tydelig hva som bør være fokus fremover. Og så er min opplevelse også med enkeltspillere, at alle jeg prater med, dem som er her nå og blir med videre, de har litt samme feelingen. Altså, de kjenner på det her har jeg utviklet meg på, og det her er jeg god på. Det her skal jeg bli enda bedre på, og det er en positiv drive. Og når det er tydelig hva du skal bli enda bedre på, når du har tydelige mål, så er det er lettere å kjøre på. Ja. Og det er vel sånn at spillerne har evaluert sesongen. Det samme har vel dere i trenerteamet. Det er vel en nyttig, nå stiller jeg et litt ledende spørsmål her, men det er vel et nyttig verktøy kanskje å ta med seg inn når man starter opp igjen i midten av januar. Ja, det er det, og mye av det her har vi jobbet med underveis, og som sagt, det har ikke vært så mye diskusjoner på det her. Vi har sett de samme
bildene og de samme, det her er problemene, det her er det vi er gode på, så det har vi kjent på underveis i sesongen, og da er det ganske lett å bli enig om at det her skal vi fortsette å jobbe på. Og så synes jeg den perioden nå er interessant. Nå er det en del møtevirksomhet og evaluering, som du sier, men så går man over i en litt roligere periode som man får tid til å fordøye alt det som har vært. Og da kommer ofte de skikkelig gode tankene, Tom. Så man får tid til å reflektere litt og få ting på avstand, og da klarer man ofte å se enda tydeligere fremover. Man klarer også å hente en ny energi der, så det... Personlig skulle jeg egentlig gjerne spilt noen flere kamper, men jeg gleder meg også litt til den perioden som kommer, og kunne begynne å se frem mot neste år. Det er jo, dere starter jo opp igjen nå i midten av januar, sirkus. Og hvordan blir vinteren her nå? Det er jo, må se hvordan koronapandemien utvikler seg, men det er vel målet seg å ha kanskje opp i to treningsleirer, der man får reise bort og trene skikkelig intensivt. Ja, vi starter i midten av januar, som du sier, og så håper vi på to treningsleire utenlands. Noe usikkerhet er det rundt det, og da må vi også ha en plan B. Og så blir det treningskamper, det blir en del lokalt, eller det blir nasjonalt. Og så satser vi på å gå ut på Alfheim her fra starten av mars, cirka. Og så er det seriestart første helga i april, så vi får ganske god tid til å trene før serien starter også, så vi skal få en bra oppkjøring. Og så er det, som du sier, det er litt spesielle tider, så vi vet jo ikke hvordan en covid-situasjon utvikler seg. Men vi har håndtert det før, blant annet det året som var nå. Det har jo vært nå ganske mange spillere har forsvunnet, som alle vet. I tillegg nå Jakob i dag, og det kan komme flere som forsvinner. Vi er avhengig av å hente inn en del spillere. Hvordan tror du den prosessen blir? Jeg kan spørre først, hvor mange tenker dere å hente inn, tror du? Vi har ikke tallfestet det. Det er flere spillere som går ut døren. Det er naturlig. Vi har et ønske om å selge spillere hvert år for å kunne få inn penger og aller helst få en bedre og bedre økonomi de neste årene. Så er det heldigvis mange av dem som har spilt mye som ser ut til å bli med neste år. Og det gjør jo at det er lettere å bygge på det vi har. Så punkt én blir å få med mange av dem vi har hatt med, og få dem til å ta enda flere steg. Og så punkt to er det å få opp flere unge gutter. Håper og tror at flere av dem kan ta steg og ta nivået. Og så kommer vi inn. Punkt tre er jo at vi skal ha påfyll utenifra. Vi trenger noen nye kvaliteter, vi trenger noen nye fjes inn for å få rokka litt med den dynamikken som er allerede også. Så vi skal ha en ny fjes, og så vet vi ikke hvor mange det er, men vi har allikevel et godt grunnlag med dem som er her nå. Ja, og når dere ser etter spillere, litt uavhengig av posisjon, er det noe spesielt kvalitet at dere ser etter, noe profil på de spillere som dere ser etter, sånn generelt sett? Ja, det er det jo. Altså, vi ønsker å ha en god sammensetning i spillergruppa. Først og fremst at vi har kvaliteter, litt ulike kvaliteter som gjør at vi har flere strenger å spille på, som må matche sånn sett, som vi ser da, med personlighet. Altså, vi må ha en god sammensetning der med litt ulike typer som må jobbe godt i lag. Vi ønsker å utvikle spillere videre her for å få inn penger, som vi har sagt. Så vi ser etter spillere som kan bli bedre. Og så er det mange klubber prater om det, men vi mener det definitivt. At vi ser etter trenbare spillere, og i det så legger vi jo spillere som tåler mye trening, og som liker å trene mye. Og vi ser også etter X-faktor, spillere som har
spesielle kvaliteter, som en, det kan være fart, det kan være avslutningsferdigheter og så videre, som vi føler vi kan dyrke enda videre. Og så ønsker vi ønsker et forflytningssterkt lag, som det er også noe vi har med inn der, at vi ser etter spillere som kan løpe mye, og det er også noen av de punktene som vi har på lista. Ja. Vi skal begynne å runde av, Gaute. Men sånn, helt på tampen her, har du noen planer for jula, eller skal du bare slappe av, eller blir det å reise, eller? Blir det hjemme her, så håper jeg det blir nok litt fotball inni her, og både tenke og jobbe litt, men det er roligere dager, og da håper jeg å få være sammen med familie og venner og få brukt tiden godt på den måten også. Ja, det har du vel fortjent. Så vel fortjent en god pause, og takk for en flott sesong. Vi gleder oss til neste år. Og vi nevnte det jo så vidt, det er jo en del spillere som har forsvunnet. Og en av dem er Jakob Karlstrøm, vår egen keeper. Født og oppvokst i Tromsø, startet på TIL Pressvannet når han var 6 år gammel. Så vi har gjort et lite avskjedsintervju med Jakob, som dere skal få lov å kose dere med nå. Jeg startet jo på det kan bli TIL 4 på Prestvannelaget oppe på Prestvannet der. Så det var en veldig fin start. Jeg hadde jo faderen som trener, og kom meg gjennom TIL-systemet ganske raskt, og kom meg opp på småguttelaget, satsingslaget. Fikk utviklet meg bra der. Så ble jeg keeper i guttefotballen der etter hvert, siste år gutte. Og så har jeg bare utviklet seg bra opp en årene, og tatt vare på veldig bra av hvor Merete tok meg tidlig inn som keeper der og så potensialet mitt. Og jeg trente jo litt med akademiet rett før jeg kom på B-laget, så tok meg inn der og så potensialet mitt, og hadde litt sånn opp- og nedturer der, men jeg følte jeg kom styrka ut av det, og ble en bedre keeper rett og slett med at hun tok meg inn i varmen, og så meg for den jeg var. Og så gjennom TIL B og over på A-laget. Hva som har gjort at du de siste årene har tatt steget som gjør at du nå får en overgang til Molde? Da? Nei, det har fått tilliten i siste to-tre årene. De har trodd på meg her og latt meg feile, og latt meg være bli god, skulle jeg si. Så det er kanskje det beste, eller beste som har skjedd meg, at jeg har fått tilliten, og de har latt meg stå og fått utvikle meg som keeper. Så har vi jo blitt kjent med deg, spesielt i år, med den nydelige høyrefoten. Hvor ligger hemmeligheten der? Nei, det er jo trening, vil jeg si. Det har jo stått mye på Bjerkakebanen og litt forskjellig, og så det er skutt og sentra og spilt med fotball opp gjennom årene, så jeg vil si det er god trening som ligger bak det. Kanskje litt underkommunisert, men du har jo også vært utespiller ganske lenge. Ja, jeg var jo til jeg var 13-14 år, så har jo tatt med meg den biten i den keeperrollen som jeg har nå, som kommer godt med det. Og nå tar du overgang fra TIL til Molde. Hva tenker du om det? Nei, jeg føler den utfordringen jeg er klar til å ta. Så man har jo noen ambisjoner som man vil jo videre, selv om man har det veldig fint her i Tromsø. Så jeg er veldig, veldig glad og stolt og takknemlig. Er det noen her i byen som vi må rette en ekstra takk til? Supporterne i byen som har støttet opp gjennom alle årene. Og kanskje mest det siste året her med Lidenskapets felt, og de har betydd mye for oss når det har gått dårlig, og innen en periode der vi har gjort det bedre. Så stor takk til supporterne. Også et siste spørsmål. Tror du vi får se Jakob Karlstrøm tilbake i Tromsø-drakten en eller annen gang i fremtiden? Nei, man vet aldri det. Alt kan skje i fotball, men jeg tror ikke jeg har spilt min siste tilkamp, det tror jeg ikke.
Lykke til. Takk. Ja, med oss i studio nå så har vi fått Lars Petter, team manager i klubben. Og du har jo en rolle som dekker veldig mye, men jeg og du har jo jobbet tett sammen nå om strategi og hvordan vi skal bygge sportslig suksess her i Tromsø. Ja, vi har brukt år i år til å se på hvordan vi skal ta nye steg og hva som blir viktig for oss som klubb fremover. Vi har hatt mange gode diskusjoner både i sportslig utvalg og med styret og med administrasjonen. Og vi har jo sett på en del punkter som blir avgjørende for oss fremover. Ja, og det mye handler jo her om å forenkle og gi et klart bilde på hva er det man kan få til fra Tromsø. Og derfor så har vi laget noen bokser som seerne får se nå her på hva er de viktigste områdene for at man må man være god på for at man skal kunne bygge sportslig suksess. Og det ene som vi kanskje har prøvd oss på litt sånn historisk, men som er litt vanskelig å være best in class på akkurat nå, det er den her som sier økonomi og spillerlønninger. Ja, vi er definitivt ikke en av de ledende klubbene i Eliteserien på det punktet. Vi har hverken mest penger på sport eller mest penger totalt sett, så der vil vi aldri være hverken topp 6 eller ledende, i hvert fall ikke nærmeste fremtid. Og heldigvis så viser det seg at veldig mange av de klubbene som har penger, de er ikke så gode til å bygge sportslig suksess dem heller, så vi har absolutt muligheter til å klare det her likevel. Absolutt. Men noen ting som Tromsø faktisk gjennom etablering av Skarphallen i 85, den var jo med på å skape sportslig suksess her i Tromsø. Men akkurat nå så har vi ikke noe fullbane der vi kan spille 11 mot 11. Fasiliteter er jo et område som vi ser at er veldig avgjørende for å skape suksess, veldig avgjørende for utvikling, og akkurat nå er vi ganske langt unna på det punktet. Vi er i Tromsø, langt nord, mye vinter, og vi har ikke en fullbane innendørshall. Det er utrolig utfordrende, og her må det skje ting, og det er noe som er blir prioritet selvfølgelig å få på plass. Ja. Vi har Alfheim stadion, vi har NTG, vi har nærhet med ny gym og kantine og fått løftet en del sånne ting. Mm. Men når det gjelder spillflate, kunstgresset her ute og spesielt det med indørshall, der har vi store utfordringer. Og der trykker vi til nå. Det er ikke alt TIL kan få til alene her, men vi trykker til for å sørge for at byen får en full banehall. Og hvor viktig er det her med å ha en bane der vi kan spille 11 mot 11? Det er jo helt avgjørende for å kunne trene på det som skal skje her ute hver eneste søndag. Mm. Så det må vi få til. Et annet ting som vi har identifisert, og når man ser på hva andre veldig gode fotballklubber bygger opp, det er jo apparatet rundt A-laget. Det er også en nøkkelfaktor, en del som vi har tatt store steg på. Vi var vel kanskje det minste trenerteamet her i fjor i Obos-ligaen. Vi møtte mye mindre klubber enn oss som kom med mange flere og flere heltidsansatte, men der har vi tatt store steg, og vi kommer kanskje ikke til å være den klubben med flest ansatte heller fremover. Men det viktigste er jo kompetansen til de som er her, og der har vi fått løftet oss mange hakk. Selvfølgelig spesielt når jeg gikk ut derfra, men vi har fått inn allerede dyktige folk, og det her vil vi prioritere å bygge videre også. Det blir viktig for neste år, både på A-laget og i akademi. Så det å bygge opp spesialkompetanse, eller hente inn spesialkompetanse som skal supportere både trenere og spillere, det ser vi er en avgjørende faktor for sportslig suksess for de klubber som har gjort det. Absolutt. Så her skal vi jobbe med å bli enda sterkere fremover. Og så er det jo et lite paradoks i det hele. Det er jo at faktisk vi i TIL, vi har den minste administrasjonen, og vi har nok også det minste sportslige apparatet i hele Eliteserien. Så vi er litt stolt over det vi får til også. Absolutt. Ja. Et annet veldig, veldig viktig område som vi har identifisert, og som vi må legge veldig mye trykk på fremover, det er spillerlogistikk og akademiet vårt. Vi må hente spillere, og vi må produsere spillere. Hvordan skal vi løse det på en god måte fremover? Det er jo helt avgjørende med den økonomien vi har, at vi klarer å kapitalisere på de investeringene vi gjør rundt både akademi og spillogistikk. Vi er nødt til, vi har ikke råd til, og vi har ikke mulighet hverken på kontraktsbetingelser eller på overgangssummer å hente
ferdige superstjerner i Eliteserien. Det er veldig utfordrende for oss. Vi må hente spillere som vi må videreutvikle her. Og det samme gjelder jo da også fra akademiet vårt. Vi er helt avhengige av å skape masse gode nordnorske spillere som tar steget inn, og ikke bare er en del av troppen til A-laget, men som gjør som August Mikkelsen har gjort i år, og blir en av våre beste spillere, og som får en høy salgsverdi senere. Ja, og så ser vi at veldig mange klubber som lykkes, de har også en annen siste ting til felles, og det er langsiktighet. Jeg bruker av og til å si det som at det å makte til tross for det presset man har på klubben, og sitte stille i båten. Langsiktighet er en nøkkelfaktor for suksess. Altså, det er det mange klubber som har bevist tidligere, og ser du på de klubbene som gjør det bra over tid, så er langsiktighet, og at man på en måte står i de strategiene, man står mye i de trenerne man velger, og er helt avgjørende for å lykkes, og det synes jeg vi har stått veldig bra i år også. Ja, og det er faktisk noe som jeg er veldig stolt av tidlig i år. Det er at vi, når det butter på som verst nå midtsommers, så var det, alle kom i lag, vi jobbet i lag, men det var aldri et spørsmål om, i noen ledd om at vi skulle sparke treneren. Nei. Og det er jeg veldig stolt av. Ja, og vi sto også i de valgene vi hadde gjort tidligere i sesongen, hvordan vi ønsket å drive med spilllogistikk, og så gjorde vi noen små justeringer. Vi fikk inn litt erfarenhet inn i stallen, men stort sett så på en måte er det unge, uerfarne spillere som kommer inn her og har levert godt, og bare blitt bedre og bedre, og det har gjort at vi også har blitt bedre og bedre utover høsten. Vi var inne på akademi. Ja. Og der skal jo Morten Jæver, som er akademileder, slutte. Vært en veldig god og flott representant for klubben. Svein Morten, som er trenerutvikler, skal også slutte. Og all den tid vi kan bygge så mye strukturer vi vil, men alt er jo avhengig av menneskene vi putter inn i det systemet. Og der har vi også jobbet de siste ukene med å sette det på plass. Vi skal faktisk få ny akademileder, men vi skal også gjøre flere ting inn i akademiet. Vi skal rett og slett løfte akademiet. Vi skal øke kompetansen i akademiet, fordi at akademiet er så avgjørende for oss fremover. Vi må lykkes med å få frem enda flere spillere, skal vi lykkes som toppklubb. Så vi har gjort noen spennende ansettelser nå nylig, og veldig spennende nå at vi får på plass Robin Bergfall som ny akademisjef. Han kommer fra en jobb i Bodø-Glimt, der han har vært en spillerutvikler ut mot spilleren som ikke er innad i Glimt, men de håper forhåpentligvis skal ha inn etter hvert, og hatt mye kontakt med mange klubber der, og så er han jo fra Mjølner og Narvik, og vært i et bra fotballmiljø der lenge, så en veldig bra mann som vi tror kan løfte klubben. Ja, og vi der akademiet har vært kanskje en liten ryggsekk og en sidedel til klubben, så har vi nå lagt det som en inn i grunnmuren til klubben, og vi kommer til å legge veldig mye ressurser, og når vi skal legge inn ressurser, så må vi også ha en dyktig leder, og det er Robin. Og nå skal vi få høre litt på hva Robin tenker rundt det å bli ny leder for akademiet vårt. Takk for det, aller først. Robin Bergfall heter jeg. 31 år gammel, fra Narvik. Så det er deilig å få inn en ny Narvik-mann her. Stian Jonsen er allerede på plass. Så Narvik nå skal sakte men sikkert ta over herredømmet i Nord-Norge, og ikke minst Tromsø som by. Så vi blir å se masse Narvik-væringer i akademiet fremover? Ja, det kommer til å bli masse Narvik-væringer. Det er mitt hovedmål her, er at alle nå skal bli veldig, veldig nasale i måten de prater på. Så vi har hatt god erfaring med i tid fra før. Ja, ok. Det blir veldig spennende. Men over til noe mer spennende, akademijobben og leder av det. Hvordan skal du sette ditt preg på det? Nei, mitt preg på det, det håper jeg jo sånn sett at vi skal få sett med at vi klarer å bli veldig attraktiv som akademi. Vi skal ha de beste spillere som er sånn sett mulig å få tak i, og så skal vi utvikle de her. Vi skal gjøre TIL-akademiet til det foretrukne akademiet i Nord-Norge. For det er det som er. Vi er til for ikke bare Tromsø som by, men vi er til for hele Nord-Norge. Hvordan
hvordan skal man få til det du snakker litt her om, kommunikasjon er viktig. Ja. Vi må få Tromsø til å bli en, altså Tromsø IL egentlig hele akademiet til å bli en positiv greie. Vi må gjøre oss fortjent til at folk snakker positivt om oss. Så det handler om at vi da må, vi må være på ballen, vi må være på tilbudssiden for å hjelpe klubber rundt. Ikke bare her, men i hele Nord-Norge. Sånn at vi da også kan, kan hjelpe hverandre for å få nordnorsk fotball ordentlig opp og gå. Du starter i jobben? Midten av januar. Så da blir vi jo høre mer fra deg og alle de kule tingene som skal skje. Det gjør vi. Veldig hyggelig å høre fra vår nye akademileder, Robin Bergfall. Men vi gjør flere grep i akademiet, Lars-Petter. Ja, vi har ønsket å styrke teamene rundt lagene, og i fjor så hadde vi kun helt litt sånn tre, altså, hovedtrener rundt gutter 14 og gutter 16, pluss at vi hadde selvfølgelig et større team rundt juniorlaget, som er et samarbeid med NTG. På NTG så kom jo en annen Narvik-væring inn, Stian Jonsen, som er en erfaren og veldig dyktig trener. Det ble kjempespennende. Mm. Og så har vi en litt større nyhet i dag også, at Rune Berger går inn som gutte 16-trener. Kvalitetsnavn. Absolutt. Tidligere TIL-spiller, vært hovedtrener for Alta, sportsjef i Alta, kommer nå fra Bossekopp. Kjempespennende å få han på plass her. Så skal vi komme tilbake til assistenttrener rundt han. Der har vi en liten twist. Absolutt. På TIL D så får vi også med oss Endre Nash sammen med Christian Markussen, som var trener i fjor også. Endre Nash var jo assistenttrener på vårt gutter 19-lag som kom til NM-finale nå i høst, og er en ung, men veldig lovende trener. Så de to skal være med på å styrke talentsatsingen, ikke bare på TIL D, men de kommer til å få en sentral rolle inn mot krets og zonelag, og også TIL-skole og utvikling av unge spillere i Tromsø by. Nå skal vi faktisk avsløre den lille tvisten her. Vi skal inn i et unikt samarbeid med en annen fotballklubb som kanskje gir et eksempel på hvordan topp og bredde i sammen kan forvalte talenter på en veldig god måte. En av posisjonene i akademiet som vi ikke har lansert ennå er assistenttrener på gutte 16. Og grunnen til det er at han er en del av et unikt samarbeid som vi skal nå ha med Fløya når det gjelder spillerutvikling. Og personen som er delaktig i det samarbeidet er Mikael Raimo. Vi har med oss Thomas Bråten fra Fløya som skal fortelle litt mer om dette samarbeidet. Jo. Det her er jo et veldig spennende samarbeid for oss. Vi med våre ressurser har på en måte ikke muligheten til å gå like tøft ut i rekruttering av trenere. Og har sett på muligheten for å i samarbeid med større klubber og skaffe oss veldig kompetente trenere på våres seniorlag, samtidig som man har en som følger opp yngre, lage en rød tråd i det yngres avdelingen også. Så, og i det her samarbeidet så blir det jo en sånn slags todelt variant hvor Mikael blir å være hovedtrener på herrelaget. Gjennom å være 100% ansatt i fotballen så får han bedre tid til planlegging, analyser, spillersamtaler og så videre. Og på den andre siden så skal han bidra i utviklingsarbeidet i ungdomsfotballen i Fløya også. Og lage programmer, gode økte, lede økte, inspirere og ja, bidra til fortsatt utvikling i yngres avdeling i Fløya. Mikael er jo en veldig dyktig utviklingstrener. Han har vært trener i Fløya også tidligere, så dere kjenner jo selvfølgelig godt til han. Og han kjenner godt til Fløya, og han kjenner godt til TIL. Hos oss vil jo han være rundt gutte 16-laget, han vil også være på TIL-skolen og en viktig del av akademiet vårt. Men det blir viktig at samarbeidet med en av de viktigste utviklingsklubbene i Tromsø, Fløya, blir enda sterkere. Og det blir det gjennom det samarbeidet her som vi tror begge klubber kommer til å nyte godt av. Ja, absolutt. Fløya har vært dyktig på utviklingsarbeid over flere år, og det gjenspiller seg jo i turneringer, i kretsfinaler, i kretslag, og for så vidt rekruttering til TIL-akademiet.
Så vi ønsker å ha et godt opplegg for oss og dem som kanskje ikke nødvendigvis tar steget med en gang. Kanskje noen som bruker et par år og tar og utvikler seg bedre da, er mer klar for oppgaven og tar et nytt steg som igjen da vi i Fløya kanskje ikke kan tilby like godt som de største klubbene. Så da vil det være helt naturlig med et steg videre, og det skal vi som klubb ta som et stort kompliment hvis vi får til. Og det er jo akkurat det du er inne på der med at noen spillere utvikler seg veldig fort, og med dette samarbeidet så kan vi kanskje ta vare på også enda flere av de som trenger litt mer tid, og at det kanskje i fremtiden vil være også noen spillere som er lengre i Fløya og kanskje går inn på vårt A-lag senere tid. Det er jo det vi selvfølgelig håper på her. Ja da, det er tanken at det blir en vinn-vinn-situasjon for begge klubber, at man skaper god utviklingsmiljø i Fløya, det kan generere de talentene som blir gode nok til å komme inn i en A-stall i TIL, det er jo et trangt nåløye, og som du sier, man vet ikke, noen tar steget tidligere enn andre, noen blir sett på som hva man skal si, noen blir tatt ut på de forskjellige samlingene i tidlig alder, mens andre kanskje aldri blir tatt ut på dem, men når de er 21 år så er de gode nok for å spille i Eliteserien. Så det vet man aldri, og da føler vi at vi får ivaretatt alle på en god måte gjennom det her samarbeidet. Og målet er at flere spillere skal få gode muligheter til å utvikle seg i Tromsø by, og vi gleder oss veldig til å følge dette samarbeidet videre. Så takk. Tusen takk selv. Noen herlige bilder fra hjemmekampen tidligere i år mot Haugesund, da det var nærmest fullt på elfeltet, og i den forbindelse så har vi med oss arrangementssjef i Tromsø idrettslag, William Fransen. Velkommen hit. Takk for det. Og Øyvind, de bildene vi så her, fullsatt, det er spillerne som står og tar en sassa opp til publikum, det er vel det vi drømmer om. Ja, og det var et fantastisk øyeblikk på Alfheim, og vi har nå i den siste tiden også jobbet med hele kulturbildet til klubben. Vi må bli tydeligere, og så har vi sett at kanskje er nøkkelen til hva vi ønsker å være. Det starter med supporterkulturen, og det startet definitivt med det vi klarte å få til i den kampen mot Haugesund. Og William, hva er det vi har gjort i år i lag med supporterne? Altså, først og fremst så synes jeg det har vært en voksende sesong på supportersiden, fordi at vi startet med lite tilskuere, og så fikk vi lov å åpne. Og den kampen mot Haugesund som ble nevnt her og sett i klippet, den var liksom den første kampen der vi kunne slippe inn 2000 mennesker. Og det var en fantastisk opplevelse der vi mobiliserte med supporterklubbene og fylte egentlig lidenskapens felt med 700 supporterer. Og det er vel noe som vi ikke har skjedd på masse herrens år. Så det var et fantastisk øyeblikk. Og vi har brukt masse tid på nettopp det her, og ønsker å bruke tid på det fremover. Og så har vi jo to supporterklubber. Vi har jo to fantastiske supporterklubber med Isberget og Forsa, som bidrar på sine ulike måter. Men vi ser jo at for å bygge det her enda sterkere, så skal vi gjøre noen grep mot neste år. Ja, vi ser jo det at hvis man kan stå i lag og gjøre ting i lag, så kommer ting til å bli enda bedre. Og vi ønsker derfor å flytte syngende supportere over på lidenskapens felt for å nettopp skape enda bedre ramme. Og det tror jeg at vi kan gjøre. Og det er ikke nødvendig at det må være bare en eller to supporterklubber. Det kan være tre, fire, fem. Så hvis noen har lyst til å starte en ny supporterklubb, så er de hjertelig velkommen på lidenskapens felt for å lage liv. Ja, og det er jo der man ønsker å samle til et stort kok, for å si det sånn. Og for deg personlig, du er jo en person her på Alfheim som, ja, du gjør mye forskjellig, og på kampdag så er det høyt og lavt og fra morgen til kveld. Det må vel være også litt sånn for deg personlig, så hvis plutselig også stadion fylles opp her, så må det jo virkelig være verdt å legge ned det voldsomme arbeidet. Ja, altså det går jo noen timer på stadion. Det er vel ingen tvil om det. Og jeg tror man må like det hvis man skal klare å gjennomføre det. Men det er klart at jeg hadde aldri klart det hvis jeg ikke hadde hatt masse flinke frivillige, masse folk som,
stiller opp og bistår. Vi er en festival nesten her oppe, 15 ganger i året, sånn at jeg er superstolt over den gjengen som hjelper oss å lage det her livet. Og klart at hvis vi klarer å fylle stadion med 6-7 tusen mennesker, da begynner vi å snakke store greier, og kanskje da kan vi ta og lage noe enda større, som gjør at Tromsø sitter igjen med store opplevelser i fremtiden. Inn mot 2022, kan du si noe om sesongkortsalg? Når starter det? Blir det noen nye varianter? Sesongkortsalget er startet. Sånn at der er det bare å komme seg inn på til.no og klikke kjøp. Fordi at her må vi få med oss neste sesong, det er ingen tvil om. Og en sesong som det knytter seg mye spenning til. Vi skal bygge videre på det gode arbeidet vi har gjort i år, så det, jeg tror altså det å være på Alfheim neste år, det er faktisk vel verdt pengene på et sesongkort. Uten tvil. Og så har vi, Anton var inne på, vi har gjort noen små endringer. Vi ønsker å bygge videre på supporterkulturen, sånn at vi har justert prisene på ung. Så vi har flyttet barnekategori over til ung, som går fra 4 år til 18 år. Og det er rett og slett fordi vi har sett et gap mellom barn og student. Og det gjør at det er mye billigere for barn å kjøpe sesongkort. Og ungdom for så vidt. 500 kroner på hele stadion. Det er superbillig. Så vi håper jo at kanskje et sånt grep vil gjøre at flere unger og ungdom kommer på kamp. For det er noe som vi har sett i høst. Men jeg tenker jo at... La oss komme til det, gutta. Altså, de som skal komme på Alfheim neste sesong, de skal jo se 11 fantastiske TIL-gutter som skal springe i en fantastisk ny hjemmedrakt. En drakt som selvfølgelig har veldig mye historie i seg, men som skiller seg litt ut fra årets drakt, William. Ja, han gjør jo det. Og det er jo... Litt sånn, har vi trommevirvel, Tom? Ja, det er ikke Toms greie å lage trommevirvel, men... spesielt musikalt. Men jeg kan jo dra han opp på hatten. Ja, dra han opp på hatten. Skal vi gjøre det? Se. Her har vi han. Og det som vi ser av neste års hjemmedrakt, er at den som vi hadde i år, den hadde 3 stolper. Nå går vi over til 5 stolper, og vi synes jo det her er blitt en drakt som bærer historien, men som er en flott tvist og en nydelig ny hjemmedrakt som vi skal spille i. Helt enig. Og siden du er inne på historien, så er jo faktisk den ikke så ulik de historiske draktene som hadde de første stripene i 1926. Sånn at jeg tror vi kan ha mye spennende i vente i denne. Ja. Og så skal vi... Ja. Vi skal gjøre en enda liten twist her, fordi vi nevnte det innledningsvis at det var noen drakter som skulle få litt preg på det arbeidet vi har startet med å posisjonere oss inn mot det som resten av verden ser på Tromsø mot, nordlyset, Tom. Ja, og det bærer vel de nye bortedraktene litt preg av, som også blir veldig spesielle i 2022. Ja. De har vi jo ikke her fysisk, dessverre. Men ser han får den nå på skjermen. Ja. Og det de ser her er jo en drakt som bærer litt av likheten med årets bortedrakt. Men se på det fantastiske magepartiet der vi setter inn nordlyset. Og vi er helt sikre på at okay, denne QR-kodedrakten den har solgt bra. Men den bortedrakten vi kommer inn med her, den kommer til å bli het blant nordlysturister når den kommer til byen. Ja, det håper vi på. Jeg synes i hvert fall, jeg har ingen peiling på hva som er fint, holdt jeg må si. Men akkurat den må jeg si, den synes jeg var fascinerende som bortedrakt. Og William? Vi har jo selvfølgelig en liten overraskelse også i anledning til draktene. Oi, oi, oi. Og det er jo at det er mulig å forhåndsbestille dem allerede i dag. Ja. Så, de ligger ute i webshoppen. De ligger ute i webshoppen på shop.til.no. Man får dem ikke fysisk til jul, men med en liten twist, et lite bilde, så kan man faktisk gi en fantastisk flott julegave. Nå enten i form av sesongkort, eller i form av faktisk en eller annen ny drakt som vi lanserer i dag. Så det tror jeg det er ikke så mange andre julegaver som topper det. Nei. Nei, det er bra. Det blir veldig, veldig bra. Det er nesten som man får lyst til å
gjøre comeback, men bare nesten. Med det så tror jeg vi skal begynne å runde av. Fra, jeg synes i hvert fall det har vært trivelig. Trivelig Absolutt. Å sitte her og prate og håpe de der ute også synes det har vært, vært trivelig. Jeg vet ikke hva det her må, ja, det her må vi gjøre oftere. Ja, det trenger vi kanskje ikke. Jo, kanskje vi finner på det her om ikke så lenge. Hvis ikke du bremser så mye. Vi lover i hvert fall at vi skal prøve å gjennomføre det fysiske arrangementet igjen. Jeg tror kanskje vi er bedre på det enn vi er på det her, men vi har gjort vårt beste, og jeg tror vi har skapt litt innhold her som er interessant for seere. Vi satser på det, og vi lover at vi skal komme tilbake med et fysisk arrangement når det endelig åpner seg igjen. Yes. Med det så tror jeg vi takker til alle som har vært med oss her i dag, og takk til de som har sett på. Vi må jo ønske alle en god jul. Ja. Det er også viktig. Fredfull jul til alle sammen. God jul, ja. Ta vare på hverandre, og så aller sist i sendingen så er det Jomos Kosmos som skal inn på banen, de som virkelig kan det her. Ja. En kjent fotballpodcast her i byen har laget en liten sånn spesialsending med litt artige kåringer fra årets sesong. Så det, med det så takker vi for oss og ønsker alle god jul. God jul. God jul. Velkommen til Jomos Awards 2021. Med meg har jeg Martin Skaug og Anders Mohansen. Jeg heter Jonas Høylefinnsrud, og vi er Jomos Kosmos. Vi er jo her til stede digitalt til sesongavslutning, er det vel snakk om. Det setter vi i hvert fall veldig, veldig pris på. Vi har jo likt å tro at vi i år har klart å tilby et ganske godt produkt til de som er glad i TIL. Ja, jeg skulle trodde du skulle si bredt produkt, for det har vi ikke gjort. Men vi har vært veldig smart på TIL. Ja, veldig smart på TIL. Og vi kan jo nesten si, Jomos gir tilbake. For dem vi må jo... Tilbake. Ja, den gamle der. Ja. Vi må takke alle dere som har stilt opp i podden og gjort den til det den er. Mm. Og da tenkte vi egentlig at vi skulle kåre de beste gjestene som har vært i denne podcasten. La oss begynne der, Anders. Da har vi nominert til årets gjest. Og den første vi vil trekke frem der er Team Manager, Lars Petter Andresen. Veldig fin gjest. Åpen, ærlig, delte nesten mer enn vi kunne forvente, gjorde han ikke det? Så har vi hatt mann som er ett hode lavere, men ett hode over Lars Petter Andresen. Begge de daglige lederne var jo veldig, veldig gode. Vi hadde en Øyvind Alapnes her, men vi holdt et lite knepp på Kristian Høydahl, som stokket veldig åpent når han var her. Den neste nominerte er Ringreven, som har sett flere kamper enn klubben har spilt. Intervjuet hver eneste spiller, lagleder og funksjonær. Vi snakker selvfølgelig om The Grand Old Man, Gunnar Grindstein. Så har vi nominert Sjur Husom Vonen. Han har vært TIL-supporter hele livet. Han har flere strenger å spille på enn August Mikkelsen. Og han kom med et lite stikk til oss her i podden med at vi hadde litt for få kvinnelige gjester. Han hadde vel rett? Det hadde han helt rett i. Jeg vet ikke om det gikk mer enn to uker før vi hadde Jori Diggerstrøm her. Nei, det var vel to episoder, så var Jori din her. Men ingen av de her er jo vinneren. De er jo bare de nominerte. For vinneren er... Magnus Andersen. Selvfølgelig. Han skulle gjerne ha det et litt lengre navn, for han kunne holde det litt lengre på den her. Ja. Nei, det er jo Magnus Europakongen Andersen. Riktig, om han skulle introdusert seg selv. Ja. Det var løkskjæring i studio da Magnus takket av. Åpen og ærlig, fin type, fikk sagt ordentlig farvel, i hvert fall i podcastformat, og om ikke med seier på siste kamp på Alfheim. Magnus, tusen takk. Det var en flott gjest å ha. Vi skulle gjerne sett at vi hadde flere gjester denne sesongen, for det er jo noen som vi har fått nei hos. Tre i antallet. Vi har jo da første nei som kom fra han Taxi Steinar. Han synes det ikke var rett å komme i forhold til den situasjonen som var rundt klubben. I forhold til. Og så er det Erik Kittolano. Det der var ikke han så glad i. Nei. Og fair er det? Nei, det er ikke fair. Og nå har jo han Kitto hatt litt sånn off-season ifølge han selv. Sånn at, ok, litt sånn unnskyldt. Det var kanskje ikke den viktigste gjesten å få akkurat da. Men hvem har vært en av de tilspillere i år? August Mikkelsen. Han sendte her en melding og spurte fredag klokka 13.00 kan du stille som gjest da? Da sier han, det har jeg dessverre ikke mulighet til. Så skriver jeg, ikke mulighet eller ikke lyst? Begge deler.
Neste kategori ut er årets sveis, og de nominerte er Kasper Øyvann for sin svampeafro som plutselig ble kortklippt, Christophe Suchet for sin Karibien-inspirerte look, en look man drømte om da man var på stranda i syden som syvåring. Så har vi Lasse Nilsen med sin sveis som kanskje ikke var der en gang. Det var en slags manglende sveis, får vi nesten si. Feel, mind the gap! Men vinneren er selvfølgelig Runar Tiger King Espejord, som sendte Netflix tilbake til topp. Satan, det var fint. Det var pent. Jeg står her igjen som et eksempel på den nydelige frisørbyen som TIL er. Vi vet jo hvor de frekventerer. Det er Frisør i Nord. Hos ho Trude Rasmussen. Da har vi kommet til prisen for årets forvandling, og vi kan ta første kandidat, og der går vi på hovedtrenerposten. Der har vi gått fra Simo Valakari, altså dette skjedde jo for så vidt i fjor, men Gaute Helstrup har gjort noe helt nytt med laget, og gjort at TIL ikke bare rykket opp, men også nå er et trygt elitserielag. Awesome! La oss bare ta det, skattelisten kom ut. Det er god forvandling for TILs del, det her også. Så har vi en ny nominert, det er da selve TIL. Vårparten så ikke veldig bra ut. Vi som hadde tippet TIL høyt på tabellen, vi måtte bare holde oss i skjul, for TIL så skrekkelig ut på vårparten. Men de sitter her i dag, har hatt en lagfest der de kunne feire at de holdt plassen. TIL har hatt en vanvittig forandring. Vi har en annen nominert, Thomas Totland, og forvandlingen er fra Miami til Hacken. Du snakker om å måtte endre Google-søk og slette historikk. Det er ikke mye Miami Sunrise i Göteborg. Det er ikke noe, det blir ikke noe NBA-drakta på Hackenstrand da. Men vi får håpe at svorsken sitter godt for bergenserne som har tatt byen med storm. Vi kan ta den siste, som også er vinneren, for ingen av de her har vunnet. Den som vinner er Christophe Suchet. Så han selv mot Shade 2. Så ut som en LED-buss da han skulle gjøre vending. Nå har han gått fra å være LED-buss til en Madsen-bulldozer i løpet av noen uker, og har gått inn og vært et av lagets beste spillere i høst. Så skal vi komme til en av de mest ynda kategoriene. Det er selvfølgelig årets Espejord. Espejord, han har markert seg i mange et intervju. Det er få supportere i det ganske landet her som har ikke lagt sin elsk på Runar Espejord. Og den første nominerte er Runar Espejord, som var gjest hos oss her og tippa cuptap mot Alta da vi ba han tippe resultatet i neste kamp. Det så han ikke så jævla greit på. Han måtte ringe og sette på og sa du, det der tror jeg nesten vi må fjerne. Og det er vel et av de få tingene vi har klippet ut av årets podcast. Men nå er det altså på tape. Neste nominerte er Runar Espejord for å ha skårt null mål. Neste nominerte i kategorien årets Espejord er Runar Espejord for sin Tiger King sveis. Neste nominerte er Runar Espejord for uttrykket som en varm bæsj i kram snø. Men ingen av de her nominerte nådde opp til det som kåres til årets Espejord, Lars Espejord, som i denne podcasten ikke kunne utelukke at sønnen hans kunne dra til Glimt. Neste kategori er årets case. Vi er selvfølgelig ute etter det som Svein Morten Johansen ville kalt for et spennende case for klubben. Og vi presenterer de nominerte. Christophe Suchet, avdanka sjørøver på Kypros, som fikk nordmannbehandlinga og plutselig så ut som en Madsen-bulldozer. Den neste på lista er Jakob Karlstrøm, som har hatt en kjempesesong, vært en viktig spiller for laget med det han gjør med beina sine, men kanskje etter hvert har han vokst seg litt for stor for Tromsø og er vel på vei bort fra byen. Ny nominert er da Niklas Westerlund. TIL spilte danske bingoen og fikk 33% utbetaling. Det var Westerlund som hadde en stor forvandling på høstsesongen og ser meget bra ut nå. Men vinneren er selvfølgelig Thomas Totland. Knappe 800 000 kostet han. Nå er han i ferd med å tjene klubben 8 millioner. Det er et sterkt case. For å gå videre til et av de mest snevre kategoriene her i Jomos Awards, har vi kommet til årets bom. De nominerte er
Runar Espejord, for du verden for et øyeblikk det kunne blitt. Vi snakker selvfølgelig om nestenskåringa mot Vålerenga. Ja, og flere nominerte har vi strengt tatt ikke, for vi skal bare si hvem som er vinneren av årets bom. Og her har vi fått en liten assist fra fru Kent Arantosen, Tina Gjøvik, og vinneren er Magnus Andersen. Bestilte seg en genser på nett, trodde han. Skappel gange Sofie Elise. Og dette var det han fikk i posten. Vi har kommet til kveldens siste kategori, årets spiller. Og de nominerte er Forsa Tromsø, den 12. mannen som virkelig har gjort det lille ekstra på tribun. Thomas Totland, en konstant trussel på høyresiden, og fikk Tom Høgli til å se ut som en liten kaffegutt. Og vinneren av årets spiller er August Mikkelsen. Vi har Lionel i Paris. I Nordens Paris har vi August. Og med det runder vi av årets prisutdeling fra Jomos Kosmos. Vi håper alle har en strålende førjulskveld, om den nå ble digital, det får heller være. Så håper vi på langt bedre smittetider og enda bedre tider, både for TIL og lyttertallene til vår podcast. God jul!